Denne sylinderen kan endre kraftbransjen for alltid. Dette sensorenheten som skal opp i masta der nede. På innsida har den elektroniske sensorer. De skal gjøre dette om til en intelligent kraftmast. Det innebærer jo at den kan tenke selv, på sett og vis, at den gir beskjed om hvordan den har det. Disse sensorene måler tilstanden til masta, som forteller da hvilken helning den har, om den har beveget seg fra time til time. Dette gir muligheten til å overvåke og se om det er sterk vind, om det er noe som har kjørt bort inn, eller om det rett og slett er ising på linene som gjør at masta begynner å krenge en eller annen veien. Slik kan en unngå både mastevelt og strømbrudd. På dataskjermen kan en overvake helsetilstanden til mastene. Nettselskapene kan spare store summer fordi de sjeldnere må inspisere mastene med helikopter eller ved å klatre opp i dem. Hvis en mast først faller, eller et tre har falt oppe på linene, så vil det systemet her kunne fortelle hvor det skjedde. Mm. Og i dag bruker de veldig lang tid på å finne hvor feilen ligger. Så lenge strømmen er borte, så påløper det kostnader for kraftselskapet. De intelligente aluminiumsmastene er et samarbeid mellom forskningsmiljøet NCE Raufoss og NCE Mikro- og Nanoteknologi. Prosjektet vekker også interesse hos statsministeren. Så da skal de gi beskjed om at det er snø på linjen, for eksempel? Eller? De kan si fra om sin egen helsetilstand, og så kan beslutningstagere på en måte agere på bakgrunn av den informasjonen de har. Da. Om få år kan mange flere kraftmaster bli like intelligente som denne. Alle kraftselskapene får tilbud om disse mastene nå, så i løpet av et år eller to så tenker jeg de er klare for markedet.